Den flinkeste norsk turist Arve Mørk Hva? er på vei til Gammelby. Hele Holland er så glad at Arve Van Mørk kom på besøk. Det er ikke hver dag. Nei, det er ikke hver dag. Men jeg synes de er mest glad at han skal reise i dag hjem. Ja. Hva tenker du Jo, om jeg Arve? tror de er fornøyd nå. Nå tror jeg snart han må reise hjem. Ja, men er det du som er fornøyd, eller Ja, det er de det tror jeg menneskene som gjensidig. feirer i dag? Jeg tror Ser du det er- så mange oransje? Ja, jeg ser det. Ja, Og det tror jeg er farger. gjensidig. Ja. Jeg ønsker å reise hjem, og de ønsker at jeg skal reise hjem, tror jeg. Sier du det? Ja, jeg tror Hva det. gjør du galt her? Nei, De jeg har er ikke så gjort glad noe du galt. skal reise. Jeg har da ikke gjort noe galt, men... Nei? Nei. Det er ikke det. Ikke det? Nei, jeg har ikke det. Ja. Men jeg er veldig glad for at jeg nå reiser hjem. Ja, men var de like glad når du kom? Ja, de var veldig glad når jeg kom også. Ja? De husker meg fra før. Jeg har jo Ja. vært der før. Var du her fra før? Ja. Jeg har vært der før, vet du. Men det er mange år siden. Sier du Jeg kan det? ikke huske at jeg var her sist. Kan vi gå til kanaler? Ja, nå kan vi gå til Ta på den se her. parade som er her. Og hollendere er så glad at Arve Van Mørk skal reise til Norge. Ja, se her. Ja. Men det er 27. april i dag. Ja, det er 27. april. Ja. I dag er det stor fest. Ja. Ja. Men det kom sol på grunn av det. Ja. Det var første 2 dager, det var bare regn. Ja, det skulle komme sol i Ja. dag. Det var bestemt. Men det er Arve som bestilte. Ja, det har jeg bestilt. Vil du si noe til dem som ser på Ja, jeg deg? vil si at de skal være glad det er fest her bare en gang i året. Ok. Ja. Vil Dette du, er verre enn 17. mai. ok. Ja. Vil du si noe til? Nei, jeg vil ikke si noe særlig mer. Ikke Det får være ønske nok. noen? Det får være nok. Ok. Ha det bra. Ha det bra. Vil du Ha det vinke? bra.